Jeg synes det er gøy at de spør om at jeg kan dra det i gang. Fordi jeg har ikke, det er ikke noe sånn, jeg er ikke så veldig atletisk av meg. Sommerkroppen er ikke på plass. Men det var kult å få prøvd seg og liksom få se liksom hvilke sporter det er og hvordan folk er gira da. Og det var jo helt baluba i går. Så det var kjempegøy. Seriøse leker har også som regel et nydelig åpningsshow, og ungdomslekene var intet unntak i år. Ledet av Marcus Bailey, men vi fikk også gleden av å se opptredener fra unge utøvere, i tillegg til opptredener fra idolartistene Veronica Andersen og ikke minst Martha Elise Bøshaugen.